5,7 km, ja. Ja, 4,5, jeg. Fra hvor da? Herfra til hit. Ja, det er snart her. Tydeligvis. Det var da vanskelig, da. Det er ikke greier å holde følge, jeg har blitt en snarveier. Ikke bare én, det var alltid flere. Oi! Få kjøre litt roligere nå, da. Så jeg ikke tar noe trær. Thank you.
Mm-hmm.